på meg fordi jeg lastet ned 360 grader movement, eller hva det var. Oi, helvete! Om du så det? Alle går ut for å ta seg en sikk! NPC, faen du hører det. Oops. Jeg så en mystisk mann her oppe. Han bare så meg og snudde seg og sa ikke han. Han var jævlig mystisk. Han var sånn Anders mystisk, liksom. Ja, det er fint. Åh, der var han! Han bare sp... Helvete! Holy shit!